Jeg skulle tatt copyright på navnet, det skjønner jeg nå. Nå blir vi nødt til å hete Sirkus 42 år gammel triksesel. Og det har ikke det samme historiske suset. Du snakker med Morten. Da regner jeg med at du vil ha det 42 år gamle triksesel, Eguin. Du vil at vi skal synge dans med deg. Da har du ringt feil, Sirkus!